Roskilde Road Trip Oslo åpnede i går. Hvordan er det gået indtil videre? Det har gået veldig fint. Det var veldig mange innom her i går. Både på dagen som ville hjelpe til med å innrede og utsmykke lokalet. Og så senere på kvelden så hadde vi en åpningsfest hvor det også var ganske mange innom. 150 stykker cirka. Da hadde vi DJ'er som spilte og vi drakk øl og folk hjalp til å lage kunst på veggene for eksempel. Kan du fortelle litt om hva der skal ske de neste par dager? Ja, det er ganske mye forskjellig. Vi skal ha Dream City Workshop her. Hummel skal ha en bordfotballkonkurranse, hvor man kan melde på lag i forkant. Så kan man alltid komme innom og lage kunstinstallasjoner, for eksempel, som kan bli en del av festivalen. Vi har noen kunstnere som skal lage en installasjon av ski. Og de bandene som skal spille her på konserten 23. De har kommet med utfordringer til publikum om å hjelpe til å lage en remix. Det er 120 Day som spør om folk kan lage en remix av en av sangene deres. Og Nelson Can vil veldig gjerne ha hjelp til folk til å lage en musikkvideo. Cool, takk!